Det er det, Eide. God dag. Henrik. Henrik. Henrik Hofstad. Hofstad, hva navn det? Fint, bare ta plass, Joss. Jeg kommer da fra biltilsynet, jeg er inspektør i Oslo-distriktet. Og her, på denne kjøreskolen her, så er det jo da manglende rutiner. Og her gjelder oppfølging av blant annet glattkjøring og langveiskjøringsreglementet. Glattkjøring og langveiskjøring. Hofstad. Er for meget for unge elever på samme dag. Øynene går i kryss, og de klarer ikke å fokusere når de først er på glatta, og så kjører de langt ut i pine. Og derfor spør jeg deg, har du også foretatt glattveiskjøring og langveiskjøring på samme dag? Ja. Ditt sertifikat henger et meget tynt tråd. Du må begynne helt fra scratch på en kjøreskole som følger retningslinjene som slik de skal. Jeg sto jo på første forsøk. Det er eksempler på folk som har kjørt traktor i årevis, setter seg bak rattet og står. Det er jo lett som fot i hos å få seg sertifikat. Men jeg er ikke bare et maktmenneske, Hofstad. Og det er mulig at jeg kan klare å se mellom fingrene på denne praksisen. Du forstår det slik at jeg trenger en person som kan kjøre meg litt rundt på kveldstid. Hold på å si holde rundt meg når bakkene blir bratte og tunnelene mørke. Og vet du hvilken person jeg snakker om, Hofstad? Det er deg, da. Mm. Kunne du tenke deg å være den personen i en 3-5 års tid fremover, så kan jeg se mellom fingrene på denne praksisen. Og da skal kjøre deg rundt i 5 år? Ja, 3-5 år. Av og til Stavanger. Ah. Kanskje du blir turet til Kirkenes via Trondheim. Nei, jeg har ikke stillet sånn spørsmål. Da. Det er bare snakk om av og til så er det kortere ture, hvor jeg kjører til kamerater og vi tar bastu sammen. Kanskje du selv kan være med i bastuen, og vi kan diskutere... Skal jeg gå, eller skal du spille ordentlig spørsmål? Vi to kunne jo kjempe langs Rhinen i Tyskland. Nei, åpne en iskald reiler. Takk for meg. Ønsker du ikke at skolen skal overleve, Hofstad? Du kan ikke tro at jeg gidder å kjøre deg rundt omkring i 3-5 år for at skolen skal overleve. Det er selve tidsperioden her du reagerer på, forstår jeg. Jeg 2-3 ganger i uken, det blir ikke noe mer enn det. Jeg kjører ikke deg rundt én gang. Hvis jeg stiller bil til disposisjon, nei. Og jeg fyller bensin, nei. Betaler forsikringer. Nei. Jeg berømmer din standhaftighet. Avsted.